se hva slags video det er vi har i dag. Bak i boka for å få ideer. Ok. Ingen videoideer. Jeg har gått tom for videoideer. Hva skal jeg gjøre på fredag da? Det er en stor dilemma. Da er det bare en ting å gjøre. Og det er å ta en ny vlogg. Let's go! Yo guys, velkommen til en ny video. Som dere så på introen i sted, så har jeg egentlig ikke noen videoideer som er helt katastrofalt, på grunn av jeg trenger å legge ut hver eneste fredag. Så, her er greia. Jeg trenger din hjelp med å gi meg noen nye videoideer. Hvis du har lyst til å lage video sammen med meg, så kan du bare legge det ned i kommentarfeltet, så da kan jeg få det se på, så kan vi kanskje lage det. Bare legg inn på noen ideer som dere synes jeg burde gjøre, for jeg trenger det. Jeg trenger inspirasjon, og jeg trenger å lage videoer til dere som ser på. Ja, det var egentlig bare det jeg ville snakke om i dag. Jeg vet det ikke er så veldig lang video, men det noen ganger må det bare gå slikt. Så ja, da ser jeg dere neste gang. Da håper jeg virkelig at jeg har en video i det. Hvis dere ikke har abonnert enda, så kan dere trykke på knappen nede der. Og så trykk på bjella ved siden av, så man får varsel hver eneste gang jeg legger ut en ny video. Det ganske viktig hvis du ikke har lyst til å miste noen av mine videoer i fremtiden. Så da ser jeg dere neste gang. See ya!